Da står vi her med fire debutanter like før første hjemmekamp i toppserien. Og da har vi fra venstre Cecilie, 17 år fra Tertnes. Ine, 17 år fra Loddefjord. Lise, 17 år fra Tertnes. Vilde, 17 år fra Åsane. Ja, er vi klar for debuten i toppserien? Du hadde jo debut i forrige helg, men nå er det for i første hjemmekamp. Ser vi frem til det, ja. Ine? Ja. Ja, spennende. Hva tenker du om det, Lisa? Lisa, unnskyld. Det blir gøy, det. Spennende. Ja. Kribler litt i magen, Cecilia? Ja, veldig. Ja. Dere spiller, ser i hvert fall spent og fornøyd ut. Da må jeg bare ønske lykke til på lørdaget, da. Takk, takk. Tusen takk. Ja.